Hei sammen, sånn, mitt navn er Mikael, og velkommen tilbake til en video. I dag så har vi faktisk en litt sånn, det er en liten sånn highlight med ulike, kanskje det er bare H1-setten, jeg vet egentlig ikke, vi får se egentlig, men i hvert fall H1 jeg begynner med, men jeg må, først må jeg exit matchen, for jeg tar et opp. Jeg er fucking dum, eller? Jeg tar jo faen ikke opp spillet. Ja, alt er for ny. Det er en opptak jeg har startet. Ok, skal vi se. Vi satser på at vi får til en bra landing her, og at det ikke er så veldig mange som lander her. Jeg ser, jeg får veldig mye meldinger på Facebook. Ok, men det jeg skal si først da, det som er greia med PC-en min, at den er egentlig relativt dårlig på en måte. Så kvaliteten på H1 er egentlig i hvert fall ikke noe som jeg tar opp. Den bruker å være litt bedre enn det her, fordi jeg måtte sette ned ganske mye nå. Bare på grunn av at ellers så får jeg ikke et smooth game. Skal ta opp det her og lad. Kløp nesa. Duct tape. Ok. Det som, ja, som jeg sa, det er liksom, den er relativt, begynner å bli litt gammel, for å si det sånn, og den klarer liksom ikke å håndtere, i hvert fall ikke H1-setten så veldig bra. Så kvalitetsmessig så er ikke H1-setten så veldig bra til meg. Jeg ser at det egentlig er relativt mye dårligere enn det bruker vei. Jeg kan se om jeg kan sette opp litt bedre for det. Min lille backpack. Game, what the fuck. Jeg lukker ikke inn i det. Ta opp det forbannet greierne. Så, vi må et godt stykke sør. Precis sånn. Oi, Lemmy, what the fuck. Hva bra jeg gikk innom her da. Oi. Oh my fucking god, that was too damn close. Jeg så ikke at det der var en bil engang. Toppers, toppers. Men jeg har veldig lyst til å oppgradere setet mitt ganske mye. I form av webcam og i form av alt egentlig. Bare, ja, bare alt egentlig, så jeg får insane kvalitet på ting. Men ja, doner i beskrivelsen. Ja. Se meg på PayPal. En krone her og en krone der blir mye fortere. Ja. Snapchat on the floor. Skal vi se da, og så spawner vi på Strip, ja. Og det er egentlig den verste. Jeg kan gå til den. Nei, vi går til Strip. Vi gjør det. Så vi lander her. Så går vi i den bygningen her. Og håper jeg det var rett bygning. Military backpack. Ikke et våpen, seriøst. Gå inn da. Brukte jævlig lang tid på å åpne døra. Uberegnelig på en måte. Han var jævlig nærme. Yes boys, let's go! Jeg tror jeg skal gå inn igjen. Er du sær med meg? Ok. For fuck up. Jeg tenkte egentlig at han som var nærmest meg egentlig ikke dødde, men det gjorde selvfølgelig han, så ja. Da bare finner jeg en match på nytt. Jo, helt grei spawn. Jeg liker egentlig spawn her. Jeg liker alltid å dra i det hjørnet der hodet mitt er nå. Der bruker jeg alltid å få grill ut i de to husene her. Og så bruker jeg å dra, ja, jeg kan vise dere hvis jeg klarer å overleve. Sånn den i hvert fall. Nede en AR her da. Det var det ikke. Åh, plukk opp da for fuck. Ok, det er en AK. Vi får ta AK'en i stedet. Det er liksom det beste som, ikke beste, men det får hell. Åh, åpne det. Der ja, fikk vi en AK'en. Det er K'en faktisk, det er i Black Ops. Åh.
så bruker jeg å ta og innbilde meg, altså. Hvorfor må du komme der, da? F***ing din k***, så f***ing. Fått bra loot og sånn, så kommer du bak meg. Ok, vi spawner, vi tar ferd til Residential, eller kan vi ferd? Nei, vi ferd der, kan vi ferd opp til Barnes oppe til venstre der. Eller Barnes, det... Jeg kunne ha fått til supermarket da, for der er det en del loot, men som regel så er det sjelden backpacks i det området. Eller det er supermarket-greia. Så, that's it. Og en pil og bue, den gidder jeg å ta opp en gang. Vi finner en AR. Er det noe i bakhånda? AR. Så jeg ser på at ingen som kommer og tar den. Før meg. Ikke close the fucking door, man. Men vi skulle ha funnet personer, ikke bare loot. Det er så kjedelig når det er bare loot. Det er ikke noe artig å se på. Go out the fucking door. Det bruker å være litt biler her. Åh, åpen da, faen heller. Oi, der er bil. I see a car. Men bare kjør den. Der er den personen. Hoppa av den lille stut. Går den igjen? Jævlig dårlig. Så dårlig er jeg, folkens, det her spillet.